Det man kan tenke på når man er ute og staker, det at man skal få brukt kroppstyngden inn i stava. Komme seg over stavene, god vinkel i armene og lande og bruke magen til å skape mesteparten av fremdriften, og så kommer armene litt etterpå. Ikke noe vits å dra stavlangtakene alt for langt bak hvis farten er lav. Da vil vi heller bruke magen i starten til å skape den store delen av fremdriften. Når det kommer til staver på staking, så er det jo FIS har satt en regel på at det ikke er lov til å ha mer enn 83% av kroppslengden i stavlengde. Så det er det jeg bruker nå. Hadde jeg gått vanlig uten å tenke på noen regler, så ville jeg nok personlig gått med litt lengre staver. Litt smak og behag. Jeg ser at flere i verdenscupen nå går med litt kortere staver. Men å finne det som funker best for deg. Når det kommer til ski å stake med, så kan du velge å gå for rene stakski. Eller for folk flest så funker det helt greit også med vanlig klasseski uten smøring, for eksempel. Eller sånn som jeg gjør akkurat nå, gå for helt vanlig kjøttski. Det å gå for en ren stakski vil være kneppet bedre på spesielt på staking i slake motbakker og bratte motbakker. Det er der du vil kjenne en størst forskjell fra det å gå på en kjøttski og det å gå på en ren stakski. Men for folk flest så trenger de ikke en ren stakerski. Det er viktig å få skia målt opp riktig til ditt bruk. Så kom gjerne innom oss på Fossport på Strømmen, så hjelp deg med det.